Hei, jeg er Kristoffer, bedre kjent som Lille Toffer, og dette er... Min sjef, og dette er Punch-TV! Vi har fått noen forskjellige innslag fra elever i klassen, og det første er vel... Det var Seks på gata, tror jeg. Seks på gata, ja, med Ole, Ola og Andrea. Og... Let's go! Hva går opp og ned, men forblir likevel på samme sted? Motor. Hørte av fader. Heisen. Heis. Hva som går opp og ned, men forblir... Heis. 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 Står den på samme sted? Den står på samme sted, på en måte. Altså, den er jo forstått på samme sted, bare... Men den går ikke opp. Den går opp og ned, da. Trappa. Ja! Men den går ikke opp og ned, men den går opp og ned. Greit. Du kan gå opp. Det er spill på ordet, liksom. En trapp. Trapp. Hvilken farge er egentlig? Hvit eller hvit? Det er samme. Gul. Hvit. Den er gul. Ah, ok. Du sa hvit og hvit, så det er... Den er gul. Den er gul. Ja! Hva heter elva som renner her i Drammen? Drammen selva. Hæ? Elv brenner. Du, elv brenner. Elv brenner er innsjø som synker enn dine søster. Men den står stille, den Drammen selva. Sånn, si, så jeg koser seg nå. Drammen selva. Drammen selva da, vi er lost. Drammen selva. Det blir Drammen selva. Åja, det er sånn, vi lurer oss. Nå er det sånn ordentlig spørsmål. Nå er det ordentlig spørsmål. En blind mann går i butikken for å kjøpe seg solbriller. Hvordan er dette mulig? Hvordan er det mulig? Han får jo kjøpt de da! Ja, hvordan? Det blir jeg etter faen. Han får kjøpt de bare! Han får jo kjøpt solbriller! Han bruker stokken sin, spør... hva heter det? Butikkbetjente for... Han selv om han er blind? Nå treffer han åpne munnen og spør. Åja, åja. Knowledge. Hva er nasjonalretten i Norge? Grandiosa. Dette her kan jeg godt. Det er potet med surkål, og så kjøttkaker. Jeg svarer grandiosa. Er det ikke det her da? Nei, det er ikke grandiosa. Nei, det er bare... Potet er greia, liksom. Her får du kort. Det er forrekord, jeg har tenkt å smale også. Nei, det er forrekord. Ja. Ok. Ja. Ja, det er noen ikke så kloke folk som vi møtte på skolen, men det er vel en grunn for at de er der. Ja. Nasjonalretten i Norge er vel pizza? Grandis, ja. Men vi har en veldig bra til... Men nå er det tilbake til neste innslag som blir... En trailer fra selveste Arne Media. Jeg kan ikke gjøre det her alene. Jeg må. Tror du virkelig at du kan stoppe meg? Wow! Den filmen der var jo utrolig spennende. Ja, skal du se den? Jeg tenkte jo det. Den hadde jo veldig mye innhold og handling og historie. Er du historie. Sikker? Ja, skal ikke du? Nei, den var helt forferdelig. Videre med spennende historier så har vi jo Amalie som har undersøkt litt om Momo-saken. Har du hørt om Momo? Jo, jeg tror jeg har hørt det. Ja, jo. Da kan vi se på den. Skolebarn i huset så er det sannsynlig at de i det siste har vist interesse for en internettfigur ved navn Momo. Momo, ja. Og spesielt Momo Challenge er et av disse nettfenomenene som har til hensikt å gjøre barn og unge redde og få dem til å gjøre de underligste ting. Parents are warning each other about a new game targeting people with suicidal tendencies. And Denver 7's Connor Wiss joins us to explain what
this disturbing Momo challenge is? Yes, it is a very strange name, but it is very disturbing and it's important to talk about. So, but have you been following this viral Momo challenge? It's a threat to children. You're not explaining this to Tanya Jordan, the chief parent officer over at BARC. Momo's going to kill you. Momo's going to kill you. At night she'll come when you're in bed. In the morning you will be dead. Momo er en type form for nettmobbing som sprer seg over sosiale medier og mobiltelefoner. Utfordringen går ut på at du kontakter en person som uttaler seg for å være Momo, som vil gi deg en rekke utfordringer som blir gradvis mer og mer farlige. No. Oh my god! Momo Challenge fikk oppmerksomhet i juli 2018 av den populære YouTube-kanalen Rainbot, som tar for seg en rekke mystiske fenomener. Med tenåringer som målgruppe utga personer seg for å være Momo, og prøvde å overbevise tenåringer og unge barn til å kontakte dem via telefonen sin. Man får mange ulike utfordringer, og dersom man ikke gjør disse utfordringene, blir man møtt med trusler som kan virke skremmende. Utfordringene man får kommer som regel med en del fæle bilder og eller videoer. WhatsApp er et nettverk som spesielt har blitt påvirket av dette fenomenet, og derfor har lederne innenfor kommunikasjonsappen gått offentlig ut og meddelt at dersom man blir kontaktet av et ukjent nummer eller noen som utgir seg for å være noen andre eller gir deg utfordringer, skal man blokke disse numrene umiddelbart. Flere mennesker har blitt oppringt av ukjente numre og utgitt seg for å være Momo. Konsekvensene av dette fenomenet er grusomme, da en rekke hendelser har tatt sted over hele verden. Fra selvmord til uløste drapssaker. Momo har påvirket mange. Og den fikk jeg grøsninger, så det var dypt. Det var spennende, men kommer det flere, eller? Jo, jeg tror jeg har hørt at det kommer flere, ja. Og neste innslag er Geek TV. De snakker om oppkommende animer og spill og andre nerdete temaer. Hei, velkommen til GeekTime. Jeg er din host Alexander med co-hosten Greger. I dag skal vi snakke om klassiske supernaturlige samurai readaption, Dororo, basert på Osamu Tezukas manga Dororo. Dororo handler om en sønn som blir forkastet av faren sin, dømt til å leve uten kroppsdeler. Videre må han kjempe mot 12 demoner for å ta tilbake det som var rettmessig hans. Dette er jo den andre gangen denne mangaen har blitt gjort om til en anime. Ja, den originale kom ut i 1969 og het Dororo to Hakemaru. Hva synes du egentlig om denne serien? Osamu Tezuka har jo blitt regnet som gudfaren av manga, som får sine verk som Astro Boy. Det er så langt har Mappa gjort en strålende jobb med animasjonen. Fast pace action som griper tak i deg. Ja, Mappa har gjort en fantastisk jobb med å vise fram denne gamle stilen til Tezuka uten at det ser gammelt ut og utdatert ut. Hvordan setter den første episoden tone for dette showet? Det setter en veldig dyster tone i showet, men det gir en forventning av spenning, og det skaper et bånd mellom de to hovedkarakterene. Ja, det er altså Jump Force, det nye spillet fra Bandai Namco. Det er en brawler med en original story med karakterer fra Shonen Jump. Hva synes du egentlig om alle karakterene i det spillet? Vel, de har hatt et veldig stort utvalg av karakterer, som for eksempel Goku fra Dragon Ball, Luffy fra One Piece, Naruto fra Naruto, og Jotaro fra Jojo, og selvfølgelig Deku fra My Hero Academia. Men hvordan synes du combaten er gjort dette spillet? Altså, det er ganske den der... Det er den tredje verden, da. Og så er det to personer mot hverandre. Og så er det om å gjøre å få den andre spilleren sitt liv ned til null. I dette spillet så er det en health bar da, i forhold til de andre spillene der det var tre. Ja, og det var alt vi hadde denne gangen. Nå tilbake til studio. Ja, jeg gleder meg skikkelig til Jump Force, ass. Ja, jeg aner ikke hva det er. Hva er galt med deg? Ja, hva er det? Ja, det er det beste spillet som kommer i 2019. Ja, hva handler det om, liksom? Hva gjør de? Ja, det er en crossover-spill fra flere animer. Åja. Oh, ja. Ser du på anime? Ja, litt hentai også. Vi tar med det. Ok, ja. Uansett, videre til
nyheter med Vebjørn og Robert. Så skal de vise oss noen nyheter, ja. Ja, hva som skjer. Ja, ja, har vi noen nyheter i dag, Vebjørn? Ja, skal vi se. Vi kan finne noen fra Buskerud her. Bare finne... Ja, skal vi se. Ja, ja, ja. Her er det noe... Vet du hva? Det er faktisk en god del nyheter i Buskerud. Ok, det har vært, tre fartsbøter på Robru av alle steder. Forrige fredag. Og det er egentlig bare å abonnere på Hallingdølen om du vil lese mer om denne interessante saken. Har du noen spennende nyheter, du? Ja, jeg fant ut nå at Visjon Norge nå flytter sine lokaler til Drammen sentrum. Det er gode nyheter her, altså. Så det kan også lese da med DT+. Det er ikke hver dag Visjon Norge kommer til Drammen. Nei, altså jeg blir nesten litt sånn starstruck, jeg. Så, ja. Ja, men vi har ikke noen nasjonale nyheter. Nei. Noe fra utlandet, da? Nei, altså, jeg hørte noe om barnedødelighet, men vet du hva, det er egentlig ikke så veldig relevant, jeg tror vi dropper det. Ja, da begynner vi å gå litt tom for tid da, tilbake til dere der borte. Ja, det var jo noen spennende og relevante nyheter. Ja, jeg ville sagt det. Ja. Ok, så det siste vi har da er... How to flex med selveste Moa. Ok, la oss se. Et nytt nettfenomen har utbredt seg blant unge kalt flexing. Jeg bestemte meg for å invitere Kristoffer over for å ta en prat om hva flexing er og hvorfor man skal flexe. Nei, jeg var jo bare født med da. Jeg ser jo det. Hva er det som inspirerte deg til å bli... Jeg ville sagt Lil Tay. Hun er veldig inspirasjonell fordi hun viser veldig dyre gjenstander da. Som en vanlig 8 år gammel jente ikke ville hatt råd til. Hvorfor er det så viktig å kunne vise frem det du har? Synes du ikke synd på de som ikke har sånne ting? They broke. Og det er det som er viktig å vise? Ja, vi må vise at man blir penger enn andre. Hvordan blir du en skikkelig flexer? For det første så må du kaste vekk personligheten din, for den er søppel. Som en flexer så har du ikke bra personlighet. Du må ha dyre gjenstander, og det må være i fokus. For å vite mer bestemte jeg meg for å ta meg en tur hjem til Kristoffer, så jeg kunne sjekke ut mer av dette fenomenet. Hva er klokka nå? Åh, jeg har helt ny Overwatch! Jeg er story-materiale, ass. Så, skal jeg vise dere hvordan poser et fire-bilde for Instagram. Step 1. Du må ha iPhone. No Android broke, Nibas here. Åpne opp Snapchat sånn at du får dårligere komprimert bilde. Og ta på flash. Step 2. Ikke, nei. Ikke ansiktet. Yeah. Så må du få med alt. Og så, ikke glem klokka. Der da. Der har vi riktig bilde. Med belte og alt i fokus. Ja, du spilte en god rolle der. Det er jo ikke noen rolle, det er livsstilen min. Er det, ja? Ja, det er det. Ok, så det var alt for dagens sending. Gjerne følg oss på sosiale medier, og så ses vi neste gang! Vi ser frem til dere!